Hejsan folkens och hjärtligt välkommen tillbaka till Olisibs julkalender. Och idag så ska vi pynt juleträ på Minecraft. Och det känns att bli ganska artig, hoppas jag. Ja, kör den videon. Okej folkens, så då är vi inne i huset vårt. Her er da julepynten, fordi vi skal pynte treet vårt på Minecraft. Her er treet. Jeg har laget opp noen stiger og sånt, sånn at vi kan få pynte. Og så har jeg laget en liten herpa snømann. Men sånn her oppe. Så her er da huset som jeg liksom bor i. Vores fine og nå senga. Og en fin sofa og et lite innejuletre. Så det vi skal starte med å gjøre, det er jo egentlig bare å henge opp noe julepynt. For eksempel noe lys. Hvorfor funker ikke? Ja. Det viser seg at det går ikke an å henge opp sånne laterner på tre. Men det går bra fordi vi har julekula. Vi kan for eksempel la på en rød kule der, og en rød kule. Rød. Sånn. Gul kule. Gul kule. Gul kule. Herregud. Rød kule. Det ser jo allerede greit ut. Nei. Nå må vi virkelig weather clear. Herlig. Treet våre skal ikke bli kvitt ennå. Vi kan sette laterna opp på hell. Vi kan jo sette... Ja, jeg fikk en idé. Fordi vi kan skrive give Steve, fordi jeg logget på akkurat nå. Jeg hørte om... Der er light block. Femten, tror jeg. Ja, vi kan skrive Steve. 1, 15. 16. Da får jeg. Jo. Give Steve. 1, 16. Nei. Jeg er dum, jeg ser. 64. 16. Går det da? Ja! Fordi jeg er smart, jeg. Fordi den kan vi sette opp her og få den til å lyse opp. Og så for å få den til å slutte å lyse. Eksempel her. For det er plass en lyse der den ikke skal lyse. Ja, da tar vi sånne, ja. Du kan egentlig bare sette opp lys litt overalt hvor du vil den. For eksempel her. Oppå her. Der, nedpå. Der. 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 Jeg hater hvordan jeg laget det treet her, fordi det går ikke an å få seg opp. Så kan du egentlig bare... Yellow og... Hvis vi bare lager noen sånne røde og noen gule...
Poi alle 3. Masse lis, masse, masse, masse lis. Da kjenner jeg så fint ut når jeg er ferdig, ikke? Da har vi brukt litt av hver blokk. Ui. Det ser jo greit ut da. Kanskje litt lite på den siden her. Vi må ha noen her også. Ja, sant, det funker ikke. Nei. Oh, nei, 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 nei. We'll be right back. Der! Glowstone dust, det kan vi legge her. Der har vi fått en ny glowstone. Lys. Og blokk. Nei. No. Ok, folkens, da får jeg bare starte å hugge igjen. Der. Ja. Nå da. Nå ser det bedre ut. Masse kula. Masse, masse kula. Litt her. Vi mangler ganske mye på siden her. For det er jo ingenting her! Vi mangler... Oi, ja, men det er jo ingenting her! Ok, folkens, da har vi den klar. Og så kommer det... Siste punktet. Stjerna på toppen. Som ikke er noe stjerna akkurat nå, da. Se på det, tror jeg! Wow! Jeg elsker det. Nå får jeg bare gå inn i høtta. Og vente på at det skal bli natt. Og så ser vi hvordan det ser ut da. Ok, folkens. Det ser ut som det begynner å nærme seg natt. Da kan vi egentlig bare gå ut. Se på det fine treet vårt. Det er jo kjempefint. Nå må jeg bare gå rundt treet. Si fra hvis dere vil at jeg skal spille Minecraft. Eller... noe sånt på julaften. For det har jo vært veldig artig om vi kunne ha fått noen folk inn på her. Og så kunne vi ha feiret julaften og bygd et stort hus eller noe på en av videoene på julekalenderen min, fordi det har jo vært veldig artig. Men nå har vi i hvert fall pyntet tre. Hva sier du, Snømann? Stygt, hva mener du? Det er jo sånn. Ja. Så skriv i kommentarfeltet om du likte denne Minecraft-videoen, om jeg skal ha mer Minecraft i julekalenderen min. Og så abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det allerede. Og like videoen. Det setter jeg så stor pris på hvis du gjør det. Fordi jeg har et mål, og det er 10 likes på en video. Bortsett fra Fortnite-videoen, fordi den elsker jeg ikke. Den liker jeg ikke, altså. Fordi det er så laggy, så jeg har vurdert å slette den. Men ja, bare like videoen. Greier vi 10 likes, folkens? Hvis jeg greier det, så skal jeg lage en spesialvideo til dere, eller en hel dag der dere bestemmer hva jeg skal gjøre. Men det blir i så fall etter jeg har reachet 100 abonnenter, fordi hvis ikke... blir det nesten ingen folk som sier hva jeg skal gjøre med en gang jeg legger ut noe på Instagram, eller TikTok, eller Discord, eller et eller annet sånt som det der. Forresten, linkt
link til Discorden nede i beskrivelsen. Men ja, takk for at du så på denne videoen. Og så snakkes vi i en annen video. Ha det bra.